verdensmester I fjor. Kom dette gamet. Og følg med nå. Opp, opp, kom igjen, Kukk! Du må tette luken til Barland. Og så det Elminge bak der. Kosmore nå. Det fire mann som kommer til å gjøre opp om denne etappeseieren. Ideell posisjon for Kurt. Det var bra at Barland gikk. Da fikk han litt mer syre I beina. Da Kurt gikk ut. Snart fire timer på stykkeren. Så kommer de over. Holder den. Bra. Han må bare gå. Tor, Kurt og Kurt. Jeg kommer til å blande navnet her hele tiden. Nå det Kurt Aske Arvesen. Men du har en dårlig posisjon. Da. Ja, han går på kongen da. Han fortjente de! Ja, det var Kurt Aske Arvesen! Det var Kurt Aske Arvesen! Sinnssykt! Det noen som unnes en etappeseier? Nå har vi heldig brutt det der I Grimstad-greiene. Det var kjempebra, Norland. 21 år har vi ventet på den andre enn en fra Grimstad. Det var grine. Det var helt utrolig. Å, men,